slik er det. Det er et stort tema, og skulle snakke om det jeg kaller håpets teologi. Og et liv i den kommende verden. Jeg må nok skuffe dere som har kommet hit for å høre om et liv i den kommende verden. Jeg kommer ikke til å si så mye om det, annet enn å snakke om evigheten som et begrep. Jeg vil fokusere på det kristne håp. Og mitt hovedanliggende, det vil være en meditasjon over pave Benedikts nok så ukjente encyklika Spe Salvi, som kom i 2007. Det betyr frelst i håpet, eller fra romerbrevet, der det heter på latin Spe Salvi Facta Sumus, altså i håpet er vi frelst. Dette vil være mitt hovedtema. Og da deler det inn sånn at jeg har en innledning først, og det snakker nå om troens håp i det nye testamentet og i urkirken. Og så har jeg tre hovedkapitler, og det er evig liv, hva er det? Er det kristne håp individualistisk? Og tre, det kristne håp i den moderne tid. Og til slutt så vil jeg ha en avslutning om hvordan vi kan lære å leve, og lære å leve og kjenne håp. Og ettersom det er en Mariafest i dag, så vil jeg avslutte med Maria. Litt om Maria. Men jeg starter med salme 27. Jeg håper på Herren, min øyne ser hans åsyn, heter det i antifonen. Herren er mitt lys og min frelse, for hvem skal jeg frykte? Herren verner mitt liv, for hvem skal jeg være redd? Ett lengter jeg etter, og det ber jeg om alltid, å bo i Herrens hus, og skue Herrens herlighet, tre inn i hans hellige tempel. Herre, hør mitt rop, vær nådig og gi meg svar. Mine øyne søker ditt åsyn, skjul ikke ditt åsyn for meg. Jeg tror jeg skal få se Herrens godhet i de levendes land. Vent på Herren, stol på ham. Stå fast i ditt hjerte. Ha tillit til Gud. Kjære tilhørere, håp er et nøkkelord i Bibelen. Det vil si et ord som springer frem av ulike tekster og bøker gjennom hele den hellige skrift. Håp, det var ensbetydende med tro for de første kristne. De hadde tatt i arv et håp som de kunne sette sin lit til. Og i Romerbrevets 8. kapittel så uttrykkes det slik. For ingenting er å regne sammenlignet med den herlighet som skal komme. For vi stønner og venter på barnekåret, vår kroppsforløsning, for i dette håp er vi frelst. Hva betyr nå dette? Paulus minner oss i Efeserne kapittel 12 om at før de møtte Kristus, så levde de i en verden uten håp og uten Gud, til tross for gudene. Var de uten Gud. Og til Tessalonikeren sier han, dere skal ikke sørge slik som de andre, de som ikke har noe håp. Håpet, det handler om å ha en fremtid. Det vil si å vite at livet ikke skal ende i en tomhet. Med et slikt fremtidshåp blir også noe levelig. Med andre ord, kristendommen er ikke bare det glade budskap. Evangeliet handler om noe mer enn en underretning. Det handler om realiteter som forvandler livet. Den som lever med håp, lever ikke i mørket. Han har fått et nytt liv i eie. Hva består så dette håpet i? Jo, å lære Gud å kjenne den sanne Gud, det betyr å få håp. Den hellige Josefine Bakita, hun ble født i Sør-Sudan, i Darfur, i 1869, og ble som 9 år gammel solgt som slave. Etter et langt liv så ble hun kjøpt av en italiensk kjøpmann, som tok henne med hjem til Italia. Og der
i Venezia lærte hun en ny mester, Kristus Jesus. Hittil hadde hun kun kjent slemme herrer, men nå lærte hun en annen herre å kjenne. Hun møtte en herre av hvem hun var elsket. Og hun sier, uansett hva som måtte skje meg, venter Kristi kjærlighet på meg. Den 9. januar i 1890, da var hun 21 år gammel, så ble hun døpt og fermet av patriarken i Venezia. Og 6 år senere, så avla hun sine løfter hos Canossa-søsteren. Det håpet hun hadde fått i eie, måtte bli mange til del. Og hennes kall blir å forkynne håp. Dermed så er hun også kalt håpets helgen. Hun ble helligkåret av Johannes Paul den andre 1. oktober i 2000. Og hennes festdag er 8. februar, som er lik hennes dødsdag. Hun døde i 1949. Hvordan kan så møte med Kristus forvandle våre liv? Kan vi forløses i det håp som møter oss? Nå, kristendommen kom ikke med et revolusjonært sosialt budskap. Jesus var ingen frihetskjemper. Det onde i verden ble ikke borte med Kristus. Men Jesus som døde på korset gav oss noe helt annet, nemlig et møte med den levende Gud, og dermed med et håp som var mye sterkere enn slaveriets lidelser. I brevet til Filemon hører vi om den rømte slaven og Nesimus, som Paulus sendte tilbake til sin herre med ordene, «Jeg sender deg tilbake, ta derfor imot ham, det vil si, ta imot mitt eget hjerte.» For mennesker som står for hverandre som herrer og slaver, de blir som medlemmer på Kristi kropp, hverandres brødre og søster. Med andre ord, så endret kristendommen samfunnet innenfra. Selv om de ytre strukturer ikke blir endret. Så derfor så kan vi tale om ikke en sosial revolusjon, men om en åndelig revolusjon. Som viser oss vei til hellighet. Som viser oss vei tilbake til ham som skapte oss i sitt bilde. Og det er ikke lenger materiens lover som hersker over verden, men en personlig Gud. Det er ikke materiens lov og evolusjon som har siste ord, men forstand, vilje og kjærlighet i en person. Evangeliet bringer med andre ord sannheten som filosofene forgjeves hadde søkt. Fordi Kristus sier oss hvem mennesket virkelig er, og hva vi må gjøre for virkelig å være mennesker, for å bli mer mennesker. Han viser oss ved sitt eksempel og nærvær veien og sannheten. Ja, han viser oss også veien over dødens terskel. Derfor kan vi si med salmisten i salme 23, Herren er min hørde, meg fattes intet. Selv om jeg vandrer i dødsskyggens dal, skremmer det onde meg ikke, for du er med meg. Ja, Herren er den hørde som kjenner veien gjennom dødsskyggens dal, og som leder meg gjennom den siste ensomheten, der ingen andre kan følge meg. Dette var det nye håp som overstrømmet de første kristne. I Hebreerbrevets kapittel 11 heter det, tro er full tillit til det en håper på. Overbevisning om det en ikke ser. Og ved tro forstår vi at verden blir formet ved Guds ord. At de ting som ses, ikke blir til av de synlige ting. Og dette understreker det viktige poeng, at tro og håp er nært knyttet til hverandre. Troen er substansen, eller som det heter på gresk, hypostasis, i de ting man håper. Bevis for at det som ikke er synlig. Thomas Aquinas, han forklarer dette slik. Troen er en vedvarende åndsdisposisjon. Og takket være denne begynner det evige liv i oss. Og takket være denne ledes forstanden til å godta slikt som den ikke ser. Og nettopp fordi selve tingen i seg selv, denne substansen, prostasis,
allerede er nærværende, skaper denne tilstedeværelse også visshet, sier Thomas. Dette som skal komme, er ennå ikke synlig i den ytre verden, men fordi vi bærer det i oss, oppstår allerede nå en erkjennelse. Dette er tomisme på sitt beste. I Hebreerbrevet 10 så taler forfatteren til troende som hadde opplevd forfølgelse og sier: dere led med dem som satt i fengsel og fant dere med glede i at det dere eide ble røvet fra dere. For dere visste jo at dere eier noe som er bedre og som varer. Troen gir med andre ord en ny basis. Et nytt grunnlag som mennesket kan bygge på. Det gir en ny frihet i forhold til den materielle grunnvoll som bare er tilsynelatende. Som bare tilsynelatende er i stand til å bære livet. Og denne nye friheten, bevisstheten om den nye substans. Og med ny substans har ikke bare vist seg bærekraftig i martyriet, men ikke minst i de store forsakelser som er blitt gjort opp gjennom historien. Fra ørkenfedrene, oldtidens munker og nonner, fra Frans av Assisi til Teresa av Lisieux, og like inn i nåtid. For å bringe troen og Kristi kjærlighet til hjelp for mennesker som lider på kropp og sjel. Der har den en ny substans, gjennom mennesker som er grepet av Kristi, blitt til nytt håp for andre som levde i mørke og uten håp. Alle disse menn og kvinner, deres liv og handlemåter, er i seg selv bevis på det som skal komme. At Kristi løfter ikke bare er fjern fremtid, men realitet her og nå. Det var innledningen min. Det var litt langt. Men jeg skal nå gå over til det som jeg kaller evig liv. Hva er det? Og så må vi spørre, er kristentroen også for oss i dag et håp som forvandler og bærer vårt liv? Er troen et budskap som gir selve livet en ny form, eller er den bare informasjon om noe som hendte i fortid, noe som vi etter hvert har avskrevet? For å finne svaret, så vil jeg ta utgangspunkt i dopsritualet, det katolske dopsritualet for voksne, der det første spørsmålet lyder: hva søker du i Guds kirke? Og svaret er troen. Og så sier da presten eller diakonen: og hva gir troen deg? Og svaret er det evige liv. I denne dialogen så ber katekumenen dopskandidaten om å få adgang til troen, det troende samfunn, fordi troen betraktes som nøkkelen til det evige liv. Med andre ord er dåpen ikke bare en handling som gjør oss til lemmer på Kristi kropp, medlemmer av kirken. Katekumenen forventer seg noe mer. At troen også omfatter kirkens legeme, og sakramentet. Men den skal gi katekumenen det evige liv. Det følgende spørsmål blir så. Vil vi i dag det evige liv? Vil vi leve evig? Tanken på det evige liv er for mange ikke forlokkende. Ja, vi hadde en gammel tante på besøk for ikke lenge siden. Hvorfor skal jeg leve evig? Jeg er jo nøyd med det livet jeg har levd. Mange uttrykker at de ikke ønsker å leve evige liv. De ønsker snarere mer av dette livet. Og da synes det evige liv som en hindring. Å leve evig synes mer som en forbannelse enn noe å glede seg over. De fleste vil riktig nok leve dette livet så lenge som mulig, og ønsker å utsette døden så lenge som overhovedet mulig. Men å leve for bestandig og uten ende, det kan når alt kommer til alt synes
nokså kjedsommelig og uutholdelig. Så hva skjer så? Hvis døden blir avskaffet eller utsatt, mer eller mindre på ubegrenset tid, vel, da tror jeg at jorden og mennesket ville komme i en umulig situasjon. Derfor så finnes det en åpenbar selvmotsigelse i vår innstilling. På den ene siden vil vi ikke dø, men på den andre siden ønsker vi heller ikke å leve slik uten videre i det uendelige. Og jorden er heller ikke skapt for det. Dette paradokset får oss til å stille det neste spørsmål. Hva er egentlig liv? Og hva er evighet? Før jeg svarer på det, så vil jeg gå til Augustin i sitt brev til Proba. Der han sier, egentlig ønsker vi bare én ting. Det lykkelige liv. Et liv som simpelthen er lykke. Vår reise har intet annet mål. Videre sier han, men strengt tatt vet vi ikke hva vi lengter etter, hva vi egentlig ønsker. Og han siterer Paulus i Romerbrevet 8. Vi vet ikke hva vi skal be om. Vi vet bare at det ikke er dette. Og Augustin sier videre, men selv om vi ikke vet, vet vi at denne virkeligheten må finnes. For i oss finnes, så å si, en vitende uvitenhet. Det han kaller docta ignorantia. Noe eller noen som vet for oss eller i oss. Vi vet ikke hva vi ønsker. Vi kjenner ikke dette egentlige liv, og likevel vet vi at det må finnes noe som vi higer mot. Vi ønsker på sett og vis selve livet, det egentlige. Et liv som ikke blir berørt av døden, men samtidig kjenner vi ikke det vi higer etter. Så uttrykket evig liv, det er et forsøk på å gi navn til dette kjente, ukjente. Men det er ikke et godt uttrykk. Fordi evig får oss til å tenke på noe uten ende. Mens liv, det er det vi kjenner som vi ikke vil miste. Derfor så må vi tenke oss ut av denne tidshorisonten som vi i det daglige er fanget i. For evangeliet. For evighet, unnskyld, evighet handler nemlig ikke om tid. Ved døden forlater vi tiden. Og derfor sier vi om de som går bort, han eller hun gikk ut av tiden. Vi må derfor tenke transcendent, for å bruke et fremmed ord, eller grenseoverskridende. Noe i retning av et øyeblikk fullt av tilfredsstillelse. Et øyeblikk av uendelig glede, hvor det ikke lenger finnes noe tid. Ikke finnes noe før eller etter. Som Jesus sier, beklager, dette var ikke meningen, sånn er det. Ja, det finnes ikke noe før og etter. Som Jesus sier, jeg skal se dere igjen. Det er Johannes 16. Dette. Jeg skal se dere igjen, og deres hjerte skal flyde seg. Og ingen skal ta gleden fra dere. Og med Paulus, for nå ser vi i et speil, i en gåte. Men da skal vi se ansikt til ansikt. Nå kjenner jeg stykkevis, men da skal jeg forstå fullt ut. Slik Gud kjenner meg. Så sammenfatningsvis så er vi der. At evighet handler om noe annet enn tid. Det er egentlig noe ekstatisk. Så Augustin har kanskje rett i brevet til Proba, der han snakker om den fullkomne lykke.
det er nok det nærmeste vi kan komme hva evigheten er. Så beveger jeg meg til neste hovedtema, som er om det kristne håpet er det et individualistisk håp. Vi har hørt Hebreerbrevet 11, som vi har sitert, at tro er full tillit til det en håper på, overbevisning om det en ikke ser. Og mange har hevdet at dette er ren individualisme, der verden overlates til sin egen elendighet, mens en søker tilflukt i sin private frelse. Og vi som i vår del av verden, i den pietistiske arv, så er vi også preget av begrepet personlig kristen, som nettopp kan synes å styrke en fordom om individualisme. Dette skal jeg komme tilbake til. Men først den franske teologen, stor teolog i Vatikankonsil, Henri de Lubac, han har i sitt hovedverk Katolisismen, sosiale aspekter ved dogme, påvist at i kirkefedrenes teologi ble frelsen alltid betraktet som en sosial virkelighet. Og på samme måte oppfattet kirkefedrene synden som en ødeleggelse av menneskehetens enhet, som en fragmentering og splittelse. Så Babels språkforvirring blir forstått som et uttrykk for syndens dyp. Språket var med på å skape skiller, og følgelig så fremtrer gjenløsningen som en gjenopprettelse av den tapte enighet, der vi skal samles i et nytt fellesskap. Så hvis vi beveger oss tilbake til Augustin, dette brevet til Proba, som er et interessant skrift, der han søker å definere det ukjente vi søker, det salige lykkelige liv, så siterer han salme 155, salige folk hvis Gud er Herren, og han fortsetter: dette virkelige liv er avhengig av en eksistensiell forening med et folk, og kan bare bli realitet for den enkelte i dette vi. Mange mennesker, både i fortid og i nåtid, oppfatter kanskje klostrene som steder for verdensflukt, for dem som søker sin egen frelse. Den hellige Bernard av Clairvaux, den store ordensreformatoren og stifteren, han så det annerledes. Han sa at munkene har en oppgave for hele kirken, for hele verdens frelse. De kontemplative må bli jordbruksarbeidere, sa han, og vise verden hvordan vi, alle jordens folk, kan forene bønn og arbeid. Contemplantes et laborantes. Og i det siste Vatikan-dokumentet, Gaudium et spes, uttrykkes det klart at kirken eksisterer ikke for seg selv. Guds folk, Guds jord, er de troendes fellesskap. Guds folk betyr i seg selv bort fra individualisme. Frelsen gjelder fellesskapet i Kristi kropp, som man i dåpen er blitt del av. Individet tar så del i frelsen, i det fellesskapet frelses. I Det gamle testamentet så har vi et ord på hebraisk som heter kahal. Det er for folkeforsamlingen der Moses samlet sitt folk. Og dere vet kanskje at det første oversettelsen av Det gamle testamentet, de vesentlige skrifter, til gresk, det heter Septuaginta. Og der er kahal oversatt til det greske ordet ekklesia, som er kirke, og som er egentlig ordet for folkeforsamling.
fellesskap av folk. Kirken er Guds folk, det folk han har gjort til sitt. Og som vi vet, når ett lem lider eller gleder seg, lider eller gleder fellesskapet seg på samme måte. Og det er min overbevisning at vi etter dette må konstatere at personlig krist ikke kan være forenlig med troen. Dette er vi krever at vi må ut av det fengsel vårt eget jeg utgjør. For bare i dette åpne, universelle subjekt, det jeg kaller vi-subjektet, åpnes vårt blikk mot gledens kilde, mot selve kjærlighet, mot Gud. Vi kan som mennesker ikke leve alene. Det er fellesskapet som er helt avgjørende. Så er jeg over i mitt tredje hovedkapittel, som heter Det kristne håp i moderne tid. Og da skal jeg ta dere på en reise. Jeg begynner på 1600-tallet og sier at moderniteten begynner da. Det er en påstand. Fordi jeg tar utgangspunkt i Francis Bacon. Han var den gang klar på at oppdagelser og oppfinnelser som den gang var på gang, bare var en begynnelse. At samspillet mellom vitenskap og praksis, ville føre til helt nye oppdagelser, og at en helt ny verden ville bryte frem. Han kalte det menneskenes rike. Han forutså for sin tid både flyet og undervannsbåten. Med andre ord, Francis Bacon og hans like menn ventet ikke lenger på gjenløsning gjennom troen på Kristus, men fra det nyoppdagede, gjensidige forholdet mellom vitenskap og praksis. Og så går vi noen år frem til den franske revolusjonen. Det var et forsøk på å etablere fornuftens og frihetens herredømme også som et politisk realitet. Det 19. århundre holdt fast ved troen på fremskrittet. Så kom industrialismen og teorien om det proletarets diktatur. Etter at sannheten om det hinsidige var fordrevet. Det gjaldt nå å fastslå sannheten om det denne sidige. Mennesket skulle skape det ideelle samfunn. Men, kjære tilhører, da revolusjonen ble en realitet i Russland, ble også Marx' grunnleggende feiltagelse synlig. Han forutsatte simpelthen at når den herskede klasse ble fratatt eiendom, når den politiske makt falt og produksjonsmidlene ble sosialisert, da ville det nye Jerusalem bli realisert. Han hadde glemt det fundamentale, at mennesket aldri opphører å være menneske. Han hadde glemt mennesket, og han hadde glemt menneskets frihet. Men den dypeste feiltakelsen hans er likevel materialismen. For mennesket er ikke bare et produkt av de økonomiske og materielle forhold. Mennesket kan ikke helbredes, hverken på sjel eller legeme, ved å skape gunstigere økonomiske betingelser. Hva har vi da lov til å håpe i den moderne tid? Svaret som pave Benedikt gir, og som jeg ved overbevisning fremsier her, er at vi stadig må lære på ny hva dette håpet består i. Vi må også spørre, hva betyr egentlig fremskritt? Hva lover det, og hva lover det ikke? For fremskrittet har et dobbelt ansikt. Det gir på den ene side muligheter til det gode, men åpner også
forferdelige muligheter til det onde. Og den gode pave Benedikt, en av vår tids aller største nålevende teologer, han uttrykker det slik: når det tekniske fremskrittet er større enn fremskrittet i menneskets moralske utvikling, da er det ikke noe fremskritt, men en trussel for mennesket og verden. Fornuftens seier over ufornuft, det er også et mål for den kristne tro. Det er ingen motsetning her. Men når råder virkelig fornuften? Når den har frigjort seg fra Gud? Når den har blitt blind for Gud? Nei. Når det dreier seg om frihet, vil det dreie seg om et samspill mellom ulike friheter. Og dette samspillet kan bare lykkes hvis det blir bestemt av et felles grunnlag og mål. Dette felles grunnlag og mål kan ikke være annet enn Gud. Mennesket trenger Gud, ellers er det uten håp. Med andre ord så trenger fornuften og troen hverandre innbyrdes for å realisere sitt sanne vesen og oppdrag. Men så blir spørsmålet: hva har vi lov til å håpe? Og hva har vi ikke lov til å håpe? Fremskritt kan måles for så vidt angår den materielle sfære. Fremskritt kan kvantifiseres. Med stadig mer avanserte oppfinnelser så ser vi tydelig kontinuitet i fremskrittet mot en stadig større beherskelse av naturen. Det ser vi hver dag. Men når det gjelder det moralske, bevisstheten og beslutningstagning, så finnes det ingen lignende muligheter for beregning. Fordi menneskets frihet er alltid avhengig av å velge. Alltid på ny å ta sine avgjørelser. For frihet forutsetter at ethvert menneske, enhver generasjon i enhver fundamental avgjørelse, ser en ny begynnelse. Det er det dynamiske og spennende ved det å være menneske. For verdens moralske velferd kan aldri garanteres av strukturen alene. En overbevisning eksisterer ikke av seg selv. Den må stadig erobres av fellesskapet. Det er også tro. Det må stadig. Det er derfor vi, det fellesskapet som må omvende seg. Den enkelte som del av fellesskapet. Fordi menneskets frihet alltid er skrøpelig, vil det godes rike aldri definitivt bli etablert i denne verden. De er de store bommerter om all ideologi som vi har sett. Så lovnader om en bedre verden som er garantert til å vare til alle tider, er og forblir utopi, er lik løgn. Det er historien et bevis på. Friheten må alltid på ny vinnes for det gode. Det er derfor vårt oppdrag, kirkens oppdrag, Kristi kropps oppdrag, alltid å skape de beste strukturer for frihet og det gode. Men, kjære tilhørere, det alene er ikke nok. For Francis Bacon og hans tilhengere tok derfor feil når de trodde at mennesket blir forløst gjennom vitenskapen. Eller såkalte transhumanister av vår tid. Har dere lest om det? De hevder at biologi og nanoteknologi og kunstig intelligens skal fjerne alle sykdommer, alderdom og død. Ja, dette er både illusorisk
Det er et blindspor og en villedelse og en moralsk forkastelig. Riktig nok så kan vitenskapen bidra til å gjøre verden og menneskeheten mer human. Men den kan også ødelegge hvis den ikke blir ledet av krefter som ligger utenfor den selv. Vitenskapen må aldri styre seg selv. Teknene må aldri styre seg selv. For det er ikke vitenskapen som forløser mennesket. Mennesket blir kun forløst gjennom kjærligheten. Når noen oppdager den store kjærligheten i sitt liv, er dette et forløsende øyeblikk som gir livet en ny mening. Men vi vet alle som har levd en tid at denne kjærligheten har sine begrensninger. Den kan både mistes, og den kan bli ødelagt av døden. Det vi trenger er en bestandig kjærlighet, som får oss til å si: jeg lever i tro på Guds. Han som har vist sin kjærlighet til meg og offret seg selv for min skyld. Menneskets sanne og store håp, som bærer gjennom alle tider, kan bare være Gud. Og slik kan vi forstå ordene fra dopsritualet: av troen forventer jeg evig liv. Og med Johannes 17: det evige liv er å kjenne deg, den ene sanne Gud, og han du har sendt, utsendt Kristus Jesus. Da har jeg begynt å nærme meg avslutning. Da skal jeg oppsummere på en måte, eller skal si noe om hvordan vi kan lære å kjenne, lære håpet å kjenne. Og jeg tar utgangspunkt i bønn. For bønnen er vår første kilde til å lære håpet. For Gud lytter alltid til min bønn. Den som ber er aldri alene. Og det har jeg hørt så mange flyktninger som har sagt. Så mange flyktninger som har sagt: jeg er aldri alene, for jeg ber hele tiden. Å be vil ikke si å stige ut av historien og trekke seg tilbake i sin egen lykkes lille private avkrok. Når vi ber riktig, gjennomgår vi en indre renselse som gjør oss åpne for Gud, og dermed åpne for andre mennesker. Så vi må lære, sier pave Benedikt, hva vi kan be om. Og han sier, dette synes jeg er interessant: vi skal ikke be om overfladiske og behagelige ting. Vi skal ikke be mot noen, det er nok så selvfølgelig. Vi må rense våre ønsker. Og da tenker jeg Getsemane bønn: Herre, ikke som jeg vil, bare som du vil. For at bønnen skal ha denne rensende kraft, så må den på den ene side være helt personlig. En konfrontasjon mellom mitt jeg og Gud. På den andre side må den alltid la seg lede av kirken og helgenenes store bønner. Og ikke minst av den liturgiske bønnen, av Fader vår, Ave Maria og alle de bønner vi holder kjær. For det bør alltid finnes en forening av det personlige og det felles i bønnen. Slik kan vi bli i stand til å motta det store håpet. For håp i kristen betydning er alltid også et håp for den andre, for fellesskapet. Det er et aktivt håp som skal inspirere til handling for det menneskelige fellesskapet. Og vi må alltid vite at vi aldri kan fortjene himmelen gjennom våre gjerninger. Men våre gjerninger er ikke likegyldige for Gud. Som Guds medarbeidere kan vi alle bidra til å være en kilde til håp og tro for andre. Som det står i Jakobs brev: gjør min fars vilje, for hva er deres tro verdt uten handling? Så noen ord om lidelsen. For vi kan dessverre ikke fordrive lidelsen
fra verden, fordi ingen er i stand til å ta bort den ondes makt. Det kan bare Gud, som gjennom Sønnen trådte inn i historien og ble et menneske som led. Like lite som vi kan fjerne lidelsen fra verden, blir vi heller ikke helbredet ved å unnvike fra den, ved å flykte fra lidelsen. Men derimot ved å være i stand til å ta imot lidelsen og modnes i den, finne mening i den gjennom forening med Kristus som led med uendelig kjærlighet. Vårt forhold til lidelsen i verden og den som lider er et vesentlig mål for vår menneskelighet. Å finne en mening i lidelsen, en vei til renselse og modning, og hjelpe i medlidelse, det er hva Benedikt kaller håpets vei. Også det å si ja til kjærligheten er en i personlige relasjoner er en kilde til lidelse, fordi kjærligheten alltid på ny krever at vi trer ut av oss selv. Kjærlighet innebærer en smertelig selvfornektelse, ellers vil en ren egoisme opphøre å være kjærlighet. I våre mangfoldige lidelser og prøvelser så har vi selvsagt behov for de små og store håp, om et hyggelig besøk, om at indre og ytre sår skal bli leget, om at en krise skal få en god løsning, og så videre. Men i de større spørsmålene kan selvsagt lidelsen bli en stor utfordring. Så noen ord om ateisme, for vi lever i en sekularisert tid, der det kan synes som at ateismen har tatt overhold. Det 20. og det 19. og både 19. og 20. århundres ateisme har nemlig sin opprinnelse i og målsetning som en moralisme. Den er i sitt utgangspunkt en protest mot urettferdigheten i verden og i verdenshistorien. En verden som er preget av så meget urettferdighet, av uskyldiges lidelse og maktarroganse, kan ikke være skapt av en god Gud. Man må i moralens navn avvise en slik Gud, sier ateisten. Og man kan forstå en slik kritikk. Men en verden som må skape sin egen rettferdighet er i alle fall uten håp. Det har hele historien. Gud viser sitt eget ansikt i den lidelsende skikkelse, i ham som selv deler menneskets gudsforlatte kår. Og da tenker vi på krig. Jeg hadde selv en far som var ødelagt av krigen, og hadde vanskeligheter med å se Gud i lidelsen, men som fant en forståelse at Gud er lidelsen, og det berget han i det å finne tilbake til troen. Denne uskyldige lidende som Kristus er, han har gitt oss et nytt og trygt håp. For det finnes en gjenopprettelse av tidligere lidelse som skal bringe rettferdighet tilbake. Og dermed så blir den siste bildet, den siste dom, egentlig et bilde av selve håpet. Et bilde som maner oss til ansvar. For det er vel vanskelig å forestille seg ugjerningsmennene sitter side ved side med ofrene ved bryllupsmåltidet, som om ingenting har skjedd. Og i lignelsen om den rike mannen og Lazarus, så advarer Jesus med et bilde av en sjel som er så ødelagt av overmot og velevnet, at den skaper en uoverstigelig avgrunn mellom seg selv og den fattige. En avgrunn som sperrer den inn i materiell nytelse, og som får den til å glemme sitt neste, og miste evnen til å elske.
Ja, det finnes dessverre mennesker som er helt har ødelagt sin vilje til sannhet og sin evne til kjærlighet. Mennesker i viss indre alt er blitt løgn. Det gode vil være ugjenkallelig ødelagt. Og det er dette vi kaller helvete. Men på den andre siden, så finnes det dem som har latt seg gjennomstråle av Gud, som totalt er åpne for sin neste, og samfunnet ved Gud allerede er bestemmende for deres eksistens. Og på den måten har nådd mål. Og hos de aller fleste må vi anta finnes i deres dyp en siste innerste åpenhet for sannhet, for kjærlighet, for Gud. Helt til slutt. Jesus Kristus er ganske visst lyset og solen som har steget opp over historiens mørke. Men for å finne ham trenger vi også mennesker som gir oss lys av hans lys. Og dermed leder oss på vår pilgrimsferd. Og det er helgenen jeg sikter til. Det er han eller hun som viser oss at troen kan virkeliggjøres. At det er en antropologi. At det er ingen isme. Det er realiserbart liv. Et eksempel at Kristus Jesus har gitt oss alle en mulighet til å etterleve ham. Og hvem mer kan enn Maria være håpets stjerne for oss? Hun som med sitt ja åpnet døren for Gud selv til vår verden. Hun som hylles som Ave Maria, Stella, havets stjerne, ledestjernen på vårt livsseilas. Ved hennes håp, ved hennes ja, skulle årtuseners håp bli til virkelighet. Hun som sa, jeg er Herrens tjenerinne, det skjer meg, som du har sagt. Hun brakte ikke bare gleden i magnifikat, slik vi kjenner det, men også profetens ord om Guds lidende tjener. Og Simeon i tempelet hadde talt til henne om sverdet som skulle gjennomvåre hennes hjerte. Men så skjer dette store. At hun ved korsets fot ble mor på en ny måte. Mor for alle dem som tror på Jesus Kristus og som vil følge ham. Engelen hadde formanet henne, frykt ikke, Maria, for på hans rike skal det ikke være ende. Og slik står hun fortsatt midt i kirken som vår mor, håpets mor. Hellige Maria, Guds mor, vår mor, lær oss å tro og håpe og elske deg. Vis oss veien til hans rike, havets stjerne, lys for oss og led oss på vår vei. Da var jeg ferdig.